Boulder Fast. Jeg vil gjerne dedikere denne låta til nabobygdas flotteste dame. Linda! Hei! Yes! Jeg kom på NM Rock! Hæ? Og du vil at jeg skal kjøre to drittunger over halve Norge for 5000 kroner? Ja. Den jo awesome! Dere kommer og ser på, ikke sant? Begge to. Brother, no! Hvor vanen min? Få den sykkelen din! Det en politisak! Du må ha ganske kule foreldre som lar deg være med på deg. Tromsø! Ah! Du må se hjelp av meg! Du må se hjelp av meg! Få klo i den gutten der. Lappen til Tilda, tillatelsen, den er falsk. Jeg har ikke lappen engang. Det er jo... Hæ? Har du ikke lappen? Her er Ravnås band og signatarer! Og rocken er... Hold dere fast.